Blaze, you have to come with us. Lay still! Vår jobb å eskortere folk som har fått avslag på asylsøknaden sin ut av landet. Altså, jeg reiser for det meste med tre unger som jeg har hjemme, Nina, Petter og Stine. Så jeg er på en måte vant til å reise under stressende forhold. Og noen av de teknikkene som jeg bruker på barna mine, de har jeg overført til asylsøkerne. Have you been to the toilet? What? Have you been to the toilet? Yes. Good. We can't stop you, see, until we get to the airport. Get in here. Don't kick in the seat, Adnan. It's a brand new car. Det har jo blitt en del mer jobb på oss de par siste årene. Og mye mer reising og sånn, og det en påkjenning. For det jo ikke akkurat ferie. Det ikke langt unna en ferie. Tror du han skal ha med seg kota si han bak der, eller? Du, det tror jeg ikke. Du sikker på det? Ja. Han jo kvoteflyktning. Han jo ikke det, vet du. Det derfor vi kaster han ut. Normalt sett så stopper vi ikke på vei til flyplassen. Men akkurat denne gangen så vi oss nødt til å gjøre et unntak. Du, jeg kan ikke stoppe her og kjøpe noe tyggis. Vi har så døtter å gjøre på fly. Jeg må opp, jeg får til det. Jeg får ikke opp døra her. Hva skjer nå? Jeg vet ikke hva som skjedde, men døra gikk i vranglås. Ja, jeg skal aldri kjøpe Opel Vivaro igjen, det jeg i hvert fall helt sikker på. Jeg vet ikke om det var et problem med for lite låseveske, eller om det var en hempe som var løst der. Faen, han løper! Han løper! Han løper! Adnan Mohammed, Butros Nasir! Adnan Mohammed! What did I say? Nå jeg sint! Altså, disse afrikanerne jo ofte veldig gode til å løpe, men når de har sandaler på glatta, da hjelper det lite mot en nordmann med brodder. Now we're going to be late at the airport. I hate being late at the airport. I'm sorry that I yelled at you. Okay? I'm sorry that I yelled. We are not angry, we are just a little bit disappointed. Oh. Vi rekker fortsatt taxfree, eller? Det kan jo bli litt trykka i bilen noen ganger, og da liker jeg å dra an en liten spøk, og det ikke noe som bedre enn å se at det rykker litt i vikene til Klaus. Country road, take me home to the place I belong. Mogadishu. Mountain mama, take me home, country road, la la la. Hey, hey, la la la, hey, hey, la la la, hey, hey, la la la. Oh, God, yes, sir. Mountain mama, take me home.